Tida er inne for at vi skal få høre en knakende bra tale av Erik Andreassen. Kan ikke du komme opp? Herlig. Så du rister litt på hodet nå. Nei, altså, det vet du ingenting om. Jo, for jeg hørte det på tirsdag, da var det skikkelig bra. Takk. Han er helt rå til å tale. Neida, det får vi vente og se. Ja, vente og se, det kan bli skikkelig kjedelig. Du, jeg tar og ber litt for deg før jeg slipper deg løs. Ja, det er fint. Det er veldig bra. Ja. Herre far, jeg takker deg for at du har sendt Erik her til oss i kveld. Takker deg for den muligheten vi har til å høre på det han har og dele med oss. Be om at du må gi han din fred. Gi han fred sånn at han kan si de ordene vi trenger å høre i kveld. Amen. Amen. Du, veldig flott å være her, altså. Og jeg tror det blir fint for all del. Det er ikke meningen å gjøre det vanskelig for deg, møteleder. Jeg synes vi kan gi en god applaus til møtelederen. Veldig fint. Jeg bare tar av den, faktisk. Sånn. Jeg har lyst til å fortelle en historie om en gang jeg gikk i 5. klasse. Det vil si 6. klasse i våre dager, og det var klassens første hjemme-alene-fest. Har du hatt en sånn noen gang? Første gang vi skulle være hjemme uten at foreldrene skulle være der, og det var hjemme hos Heidi. Og hun hadde invitert klassen, og det begynte å bli sent. Klokka var 7:30. Vi hadde spist potetgull og gelé og sjokoladepudding. Det var god stemning, og vi hadde lekt nødt og sannhet. Og noen hadde til og med begynt å danse rolig dans. Det var på den tida Whitney Houston hadde en kjempehit med sangen «And I will always love you». Og den gikk i bakgrunnen på den festen hele den kvelden. Den bare gikk og gikk, og Lars, han kule i klassen, han med de store musklene, han som var litt sånn bølle, han hadde fått seg kjæreste. Han hadde spurt på sjans på Heidi, kveldens vertinne, og hun hadde sagt ja, og de hadde blitt kjærester, og Lars kom til meg og sa, Erik, du har ikke tenkt å spørre på sjans på noen, du, da? Og jeg tenkte, nei, det har jeg ikke tenkt på, men kanskje jeg skal gjøre det? Så vi gikk gjennom klassen, liksom. Det var ikke så veldig mange å velge blom. Linn, Marte, Heidi. Hun var allerede opptatt, hun andre Heidi. Så kom vi liksom til slutten av lista, det var 6 stykker, og jeg tenkte, nei, jeg vet ikke helt. Men så var det ei der som het Guro. Og Guro, hun var, hadde egentlig ikke lov til å være der, fordi hun var 1 år yngre. Men hun kjente Heidi kveldens vertinne, så hun hadde blitt invitert med, og jeg tenkte, Guro, Guro, kan jeg spørre på sjans? Hun er alle guttenes drøm. Guro, hun er så flott. Faren hennes er byggmester, og hvis det blir oss, så kommer det til å ordne seg. Så jeg sa til Lars, ok, Lars, Lars, spør Guro på sjans, på meg. Så Lars spurte Paul, så spurte Jon, så ga beskjed til Bjarne, så sa fra til Paul, så snakket han med Kjell André, han som lekte mest med jentene, og Kjell André sa fra til Heidi, som sa fra til Linn, som spurte Marte, som spurte Heidi, som spurte den andre Heidi, som gikk til Guro, og spurte Guro, Erik, nei, Guro, får Erik sjans på det? Og da satt jeg på badet, jeg husker det, og av en eller annen grunn så hadde ryktet gått om at Erik hadde spurt på sjans på Guro, og jeg satt på badet opp på doen. Og jeg husker det som om det skulle vært for 23 år siden. Nei, jeg husker det som om det var i går, og jeg satt opp på dolokket der, og folk ventet i spenning på hva kom Guro til å svare. Og så hadde hun bestemt seg. Så hun ga beskjed til Heidi, som sa fra til Marte, som sa fra til Linn, som sa fra til. Og så kom etter hvert beskjeden til badet. At Erik, Guro synes du er veldig fin og bra, men hun svarer nei. Men ikke ta det personlig. Men jeg tok det personlig. Og jeg bare begynte å grine, og jeg gråt inne på badet foran hele klassen. For jeg hadde blitt dumpet. Jeg hadde blitt avvist, jeg hadde lagt ut mitt liv, jeg hadde brettet det ut, jeg hadde sagt, vil du ha meg? Og hun svarte, nei. Men ikke ta det personlig. Men hvordan er det mulig å ikke ta det personlig? Så jeg gråt, og jeg gråt. Og så, etter hvert så gikk beskjeden om at dette hadde skjedd. Og så kom beskjeden tilbake
Ja, ok da. Og så var Guro og jeg kjærester i 1½ døgn. Det var fantastisk. Og for et døgn det var. Ja, det var helt rått, det døgnet der. Og det er jo en morsom historie, men den gangen på badet der, når jeg gråt, altså de tårene var jo reelle. Er det noen av dere som har blitt avvist noen gang? Som har fått et nei? Eller som har spurt om et eller annet, og så har du blitt vendt ryggen til? Jeg har det. Og det gjør faktisk ganske vondt. Enten om man spør på sjans i 5. klasse, eller om det er snakk om mye, mye større ting. Vi lurer alle på, er det noen som liker meg? Er jeg bra? Er jeg verdt å elske? Er jeg vakker? Er jeg bra nok? Presterer jeg? Får jeg det til? Klarer jeg livet mitt? Og det er ikke bare noe man lurer på når man går i 5. klasse, men eller når man er 13, eller 20, eller 35. Men det er noe man lurer på hele livet. Er jeg bra? Er jeg elsket? Er jeg verdifull? Og så er det så mange forventninger om hvordan du skal være. Så mange krav. Du må prestere på skolen. Komme med bra karakterer. Du må ta vare på kroppen din. Og det er viktig. Jeg snakker om det her på onsdag. Selvfølgelig er det viktig å ta vare på kroppen sin, men du må se bra ut. Og du må spise sunt. Og du må trene. Og så må du gjøre det bra på skolen, som sagt, og du må ha meningsfulle fritidsaktiviteter. Du må helst engasjere deg i noe sport og være, kanskje gå på treningsstudio. Så må du ha en plan for livet ditt. Så må du ta deg sammen sånn at du klarer å prestere. Og de forventningene som vi har, noen ganger kommer de innenfra, fra oss selv. Og noen ganger er det ikke lett å vite hvor de kommer fra. Kanskje kommer de fra venner, eller lærere, eller foreldre, kanskje. Det er noen som sier at vi gutter, for eksempel, vi lever hele vårt liv for å gjøre pappa stolt. Hele livet gjør vi det. Selv om han dør, så lever alle menn for å gjøre pappa stolt. Det finnes så mange krav og så mange forventninger om hvordan vi skal være og oppføre oss. Det som er trist, det er at mange tenker, eller en del tror, at Gud er en sånn som også står og forventer og forlanger og krever. Jeg vet ikke hva du kom inn i domkirka her med av forventning til dette møtet. Kanskje du aldri har vært på et kristent møte, og du står og lurer på hva som skjer når de synger, og de lukker øynene, og du synes det er... Hva slags tanke har du om Gud? Hvem tenker du Gud er? Noen tenker på Gud som en general, eller en president, eller en diktator, Allah. Altså, om det ikke er Allah Gud, glem det. En diktator à la Nordkorea, var det jeg mente å si. Kim Jong-un, eller hva heter de? Trenger mer peng, eller jeg husker ikke. Og så står han der, og så liksom står Gud sånn. Og så marsjerer liksom vi i tusentall forbi generalen som står der, og vi liksom bare er... Vi frykter Gud, og vi vet ikke hva han kan gjøre. Han er helt uberegnelig. Kanskje du ser for deg Gud som en sånn. Eller kanskje du tenker at Gud er en lærer. Og ikke den gode læreren, men en streng lærer. Og du er oppe til din livseksamen hele tiden, og han står og retter. Live, liksom, on the go, ja. Pluss, minus, riktig, feil, karakter A, B, E. Nå strøk du. Så tenker jeg at Gud er en streng lærer. Eller så er det noen som tenker at Gud, han er som en trener. Og ikke en sånn god trener som liksom får fram det beste i deg. Men en sånn trener, sånn typisk russisk håndballtrener-trener, skjønner du? Ja, kom igjen da, nå må du ta deg sammen da, det er jo helt elendig, eller det her går jo kjempedårlig. Ja, nå må du... Altså, en sånn type trener. Noen tror at Gud er sånn.
Du kan bruke mange slags speil for å prøve å finne ut hvem er jeg? Hvor er min verdi? Er jeg verdifull? Er jeg vakker? Og du kan se rundt deg på dine venner og prøve å sammenligne og tenke hvordan er jeg i forhold til de? Eller du kan se blad opp i noen sånne der glans, hva heter det, blanke blader og prøve å tenke liksom, ser jeg ut som de, som ikke ser ut som seg selv fordi jeg er fiksa på Photoshop. Men det finnes også et annet speil du kan bruke. Og det er Bibelen. Jeg tror Bibelen er et speil. Jeg tror du kan åpne Bibelen, og så kan du se inn i Bibelen, og så står det der at jeg er vakker, står det der. Jeg er verdifull. Jeg er elsket, står det der. I det speilet. For eksempel så, hvis du føler deg skikkelig dårlig en dag og lurer på, er jeg egentlig vakker? Så står det, se flodhesten. Jeg skal både den og deg. Er ikke det en god oppmuntring? Den heter gress som en okse. Se for en kraft den har i sine hofter, og for en styrke i bukmusklene. Så hvis du føler deg skikkelig elendig en dag, tenker at nei, det er ikke en bra dag, så kan du bare slå opp og så tenke liksom, ja, se på flodhesten, ja. Ja, men da er det ikke stort så dårlig til. Jeg skaffer både den og deg. Nei, men la oss ta noen litt mer seriøse tekster om det samme. Kong David, han som hadde alle sangene på topp 20-lista 500 år før Kristus, han skrev blant annet. Det var ikke han som skrev det her. Det var en annen som skrev i Forkynneren 7, men der står det at Gud skapte menneskene slik de skulle være, men de prøver så mange slags påfunn. Den liker jeg altså. Du er skapt slik som du skulle være. Så ikke prøv så mange slags påfunn, for at du trenger ikke det. Skal se om det er David som kommer nå. Ja. For du har skapt mine nyrer. Du har vevd meg i mors liv. Jeg takker deg, Gud, for at jeg er så underfull laget. Underfulle er dine verk, det vet jeg så godt. Du er et verk. Skapt av Gud. Og Paulus, han store, den store, som skrev nesten hele Nytestamentet, han skrev en gang til menigheten i Efesos. Og i Efesos så levde de av å lage gudebilder av tempelet, og lage sånne små figurer av guden, Artemis. Og så skriver Paulus til denne her, disse folka i den byen, og så sier han, vet du hva? Det er ikke dere som skal lage kunstverk av Gud, av gudene deres. Det er ikke dere som skaper Gud. Det er ikke sånn at dere lager Gud, og dere bærer Gud, og dere holder Gud. Nei. Han skriver, for dere, vi er kunstverk. Vi er hans verk, skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger, som Gud på forhånd har lagt ferdig for at vi skulle vandre i dem. Ordet verk der er altså hans verk. Det er det greske ordet poema, som vi får ordet poesi fra. Kunst. Du er et verk. Du er kunst. Du er poesi. Ikke makkverk. Ikke trekkverk heller, men et mesterverk. Du er genial. Du er skapt med kjærlighet av en Gud som elsker deg, og hadde han ikke gjort det, så hadde du ikke vært til. Skjønner du det? Uansett hvor mye du har rotet det til, uansett hvordan ditt liv ser ut, Gud, han bare elsker deg. Når jeg telte tre nå, så kan vi si du er et mesterverk til han som sitter bak oss, eller hun som sitter bak oss. 1, 2, 3. Ah! Nå ble alle avvist, ikke sant, for at vi møtte bare en rygg. Det er veldig morsomt. Nei, vet du hva? Gud er som en god pappa, står det i Bibelen. Gud er som en god far. Og kanskje du har en veldig dårlig relasjon til faren din, eller du har en far som har forlatt deg, og da er det en dårlig eksempel. Men Gud, han er alle fedres far, og han er alle pappas pappa, og han bryr seg om deg. Som en god far gjør han det. En far som ikke er fornøyd med deg hvis du presterer. Jeg ringte sønnen min i stad, Levi på 4 år og Lea på 2, og så sa jeg til Levi, Levi, du vet at hvis jeg er veldig glad i deg, og så vet du at hvis jeg måtte velge en gutt av alle gutter som finnes i hele verden, så ville jeg valgt deg. Så sa han, åh, pappa, hvorfor må du alltid si det?
Og så tenker jeg, det jeg har lyst til å si. Jeg tenker at det er sånn Gud sier til oss, vet du hva? Jeg elsker deg. Og hvis jeg bare skulle valgt en gutt i hele verden, eller en jente i hele verden, så hadde jeg valgt deg. Og jeg sier det samme til Lea, til datteren min. Men hvis det er sånn, at Gud har skapt alle mennesker, alle er mesterverk, uansett hvordan vi ser ut, vi har uendelig stor verdi, hva slags konsekvenser for det? Det er mange ting. Men jeg har lyst til å snakke litt om det. For eksempel så tenker jeg at ingen skal få lov til å behandle deg som noe annet enn et mesterverk. Og ingen skal få lov til å behandle deg som en ting. Som et objekt. Men du er et subjekt. Du er den som handler. Du er den som eier ditt liv. Så la aldri noen behandle deg som et objekt, som en ting som ikke har verdi. Og det kan skje på veldig mange måter, at folk behandler deg som et objekt. De ser på deg som et objekt. De behandler deg som et objekt. De ber deg om å gjøre ting som du ikke vil, for at de ikke respekterer at du er et subjekt. Og så må du, fordi at du prøver å følge Jesus, hvis du gjør det, så må du aldri behandle noen som et objekt. For at hvert menneske er skapt i Kristus Jesus som et verk, som et mesterverk, så gjør hva du kan for å få fram deres poesi og ikke noe annet. Sett grenser for deg selv. Si nei når du ikke vil. Si at dette her er mitt liv. Jeg bestemmer. Og hvis noen sier, ja, men du må vel gjøre det for at jeg... Nei. Jeg er subjekt i mitt liv. Så jeg bestemmer. Hvis noen har behandlet deg som en ting, brukt deg. Det kan skje veldig åpenbart, det kan skje over lang tid, det kan skje indirekte på mange måter. Så si stopp, si nei, og be om hjelp. Det står et sted, for du skjønner, det er en av konsekvensene at vi kan ikke behandle noen som objekt, ok? Er det greit? Og så står det et sted at vi som tror på Jesus, igjen, hvis du tror på Jesus, så står det at vi er lys. Og salt i denne verden. Og det betyr at vi skal gå foran med et godt eksempel. Det står at på grunn av hvordan vi lever, vi er lys og salt, og på grunn av når mennesker ser de gode gjerningene vi gjør, hvordan vi er, så skal de komme til å tro på Jesus. Hvordan kommer mennesker til tro i Kristiansand? Jo, gjennom at de ser at dere er lys og salt, og hvordan dere behandler deres medmennesker. Og det står et sted i... Paulus skriver et sted... at vi er ambassadører for Kristus, og Gud appellerer til menneskene gjennom meg og gjennom deg. Som en høytholder for Kristus roper jeg til alle, aksepter Guds tilbud og bli venner med han. Rett før det verset så står det at Gud har gjort hele verden til sine venner. Han har forsonet hele verden med seg selv, står det. Han er glad i alle, og han vil at alle mennesker skal si ja til hans venneforespørsel. Han har sendt ut venneforespørsel til absolutt alle. Og så er det opp til oss da, om vi vil trykke ja eller nei. Men det vi skal gjøre, vi som er her inne, vi skal gå ut i verden og si, vet du hva, Gud har ikke noe imot deg. Gud elsker deg. Du er et mesterverk, og Gud har sendt en venneforespørsel til deg. Vil du si ja? Og kanskje du er her inne og ikke har sagt ja til den venneforespørselen ennå. Og så kanskje i kveld skal du si, ok Gud, jeg har lyst til å trykke ja på den venneforespørselen. Si ja til... å ha deg som far. Eller det har jeg allerede kanskje, men jeg har lyst til å være bevisst det. Men det står ambassadør, hva er det for noe? Altså, i Norge så har vi en konge. Han ser sånn ut. Helt konge. Han heter Harald. Og si at Harald har lyst til å være på flere steder samtidig. Men det går jo ikke, ikke sant? Men da kan han sende en ambassadør for seg selv. For å representere seg selv. Her er for eksempel Vegger Strømmen, han er ambassadør i USA. Han er helt ambassadør. Så, han er i USA. Og så ser jeg at kongen er her, ikke sant? Vår konge, kan ta bort bildet av han nå. Så her er kong Harald. Rex. Så tenker han, men jeg har jo lyst til å være der borte også, men jeg må jo være her. Så sender han en ambassadør. Og så er ambassadøren her borte. Og så må han tenke, hva ville kongen gjort om han var her nå? Hva ville kongen sagt om han var her?
Hva vil kongen brydde seg om han var her? Og så har ambassadøren mandat og mulighet til å gjøre det kongen hadde gjort og ville gjort. Og det er det som er hans oppgave. Så sier denne teksten at vi er Guds ambassadører utsendt med autoritet fra Jesus for å gjøre det han ville gjort. Og brydde oss om de han ville brydde seg om. Og sagt det om andre som Jesus ville sagt. Jeg vet ikke hva slags skole du går på. Jeg pleier ikke å gjøre sånn, men hvis jeg teller til tre, så sier du navnet på skolen du går på. 1, 2, 3. Ikke sant? Der går du. Og det betyr at hvis du tror på Jesus, så er du en ambassadør for Jesus på den skolen der. Jesus har sendt deg. Så skal du være på den skolen, så skal du tenke, hva ville Jesus gjort hvis han var her? Hvem ville han brydde seg om? Hva ville han sagt? Jeg har noen ganger tenkt at det hadde vært kult å lage sånne her bånd, som det stod liksom, what would Jesus do? Liksom, og så kunne man godt minnet seg selv på det. Det hadde sikkert blitt en kjempesalgssuksess. Men for å se på teksten igjen da. Jeg er en ambassadør, og så står det en ting til. En høyttaler, står det. Jeg er en høyttaler for Kristus. Det er en omskriving, det verste, det skjønner dere. Men en høyttaler her av en høyttaler. Jeg håper ikke lydmannen blir sur hvis jeg løfter den opp. Ja, det var lang ledning. Kjempebra. Altså, du og jeg er en høyttaler. Vi går rundt, og så er vi høyttalere. Er du klar over det? Ja, ja. Vi er høyttalere for Jesus, skjønner du? Og spørsmålet er jo da, hva slags lyd er det som kommer ut her? Altså, hvis vi er ambassadører, hva er det som sendes på denne kanalen? Og det som er problemet, skjønner du, til kongen, det er at det er ikke han alene som styrer hva som kommer ut der, men det går via meg. Og deg. Så det blir veldig tungt hvis jeg skal tale resten av, etter jeg legger ned igjen. Hva er det som kommer ut på vår høyttaler? For alt det vi sier og gjør, det sier noe om Gud, uansett om vi vil det eller ikke. Så du kan tenke, nå snakker jeg om Jesus, så da liksom snakker jeg om kristne ting, men når du ikke snakker om Jesus, så sier du også noe om Gud. Alt du sier og gjør er jo en høyttaler. Det kommuniserer noe. Det som er med, for min del er at jeg har ikke alltid brukt de kjappe replikkene mine til å bygge opp og til å hjelpe folk. Det er ikke få mennesker som jeg har såret på grunn av ordene jeg har brukt. Jeg var kongen av kommentarer på ungdomsskolen og videregående, tenkte jeg for meg selv. Og folk lo, og det var morsomt. Men jeg visste også at noen gråt. Og hvis jeg tar en liten undersøkelse her nå, hvor mange er det som har slengt et kommentar som de vet har såret noen opp med noen? Ja, og resten av dere kan vi be for etterpå, og bønn om tilgivelse og løgnere, altså. Hvor mange har opplevd kommentarer som er sårende fra noen? Ja. Jeg snakker ikke bare om sånn vennskapelig vitsing, ikke sant? Jeg snakker om noe annet. Når jeg gikk på ungdomsskolen, så var jeg nesten den eneste kristne, i alle fall som jeg visste om, og jeg var veldig ivrig. Jeg var superivrig kristen, og jeg gikk med krikkenser, og jeg diskuterte, og jeg fikk beste karakter i KRL, fordi læreren sa at du er den eneste jeg kan diskutere dåpssynd med. Og jeg tenkte at det er fordi jeg tilhører Misjonsforbundet, og vi er åpne for det meste. Og, ja. Men, og så brukte jeg mine ord, ikke bare på gode ting. Men jeg var veldig ivrig i menigheten. Jeg gikk med krikkenser, som sagt. Jeg var på speideren hver tirsdag. Enten jeg ville eller ikke, fordi mamma var troppsleder. Og jeg prøvde etter beste evne å tjene Gud og hjelpe andre å leve til speiderloven. Er det noen flere speidere her? Konge. Vær brett, eller hva heter det? Men i klassen vår så gikk Tom. Og han var litt mindre enn hos andre. Og det minnet vi han ofte om. Og vi sa ting som vi syntes var morsomt til Tom. Og vi lo, og hvis jeg hadde sagt de tingene som vi sa, så hadde dere også ledd, for det var morsomme kommentarer. Skjønner du? Men plutselig en dag så ble jeg invitert på kontoret til inspektøren på skolen, og han sa, Erik, vi har fått høre at du mobber Tom. Og jeg ble litt sånn, hæ? Mobber Tom? Altså, det er jo bare noen morsomme kommentarer. Hva mener du?
Du må ha tatt feil. Jeg gjør hva jeg kan for å tjene Gud og hjelpe andre å leve til speideloven. Jeg med i ungdomsarbeidet og med å ha andakt på ungdomsklubben. Hvorfor det ingen andre her? Det ikke bare jeg som... Og så gikk det opp for meg at jeg en mobber. Jeg begynte å grine igjen på kontoret. Men denne gangen så var det jo ordentlig seriøst. For det gikk opp for meg at jeg en mobber. Og hvis du vet hva det å bli mobba, så vet du hvor vondt det kan gjøre. Og jeg husker akkurat hvor jeg sto når jeg ba Tom om tilgivelse. Og så slutta jeg mobben. Tror jeg. Jeg prøvde i hvert fall så godt jeg kunne. Og en del av oss som liker å bruke ord, vi må hele tiden jobbe med å vurdere, er det noe jeg ikke skal si? Og en sommer for noen år siden så møtte jeg Tom igjen. Og jeg hadde ikke møtt ham på mange år. Og han jobbet i en butikk i kassa. Og så hadde jeg ikke sett ham siden ungdomsskolen, det er mange år siden. Og så sa jeg, hei Tom! Så hyggelig å se deg igjen. Og så svarte han, skulle ønske jeg kunne sagt det samme. Og så var det alt han sa. Og jeg ble helt satt ut. Jeg liksom pakket varene mine opp i en plastpose, og så liksom, ja, gikk jeg. Og så tenkte jeg, det er 15 år siden, og det han har lyst til å si til meg, det at ja, jeg skulle ønske jeg kunne sagt det samme. Jeg kan bare forestille meg hvor mye elendighet det hadde ført til at jeg og de andre hadde slengt noen morsomme kommentarer på hans bekostning. Jeg tenkte ikke at det var mobbing, men det var det det var. Og noen av dere vet hva det innebærer, som sagt. Når jeg kom hjem fra butikken så søkte jeg opp navnet hans og sendte en lang melding til alle de numrene jeg tenkte kunne være hans, men jeg fikk aldri noe svar. Jeg tørte aldri å ringe. Men jeg var en ambassadør for Jesus på den ungdomsskolen jeg gikk på. Jeg pratet masse om Jesus, og mens de andre hadde Guns N' Roses på penalet, så hadde jeg Jesus, liksom. Guns N' Roses var et band, for øvrig, ja. Jeg var superivrig kristen, men jeg var også en mobber. Er det noen som skurrer der? Det er noen som skurrer der. Det var noen som skurret på høyttaleren. Kommunikasjonen var ikke helt i henhold. Det hjelper ikke å skrive Jesus på penalet så mye du vil, eller synge lovsangsteam, eller... Vær med i speideren hvis du samtidig mobber. Altså, det hjelper, men ting må henge sammen. Kongen sa igjen noe veldig bra på nyttårstalen. Han sa, jeg vil benytte denne anledningen til å si til deg som mobber, du har andre sider i deg som du kan bruke til noe godt. Og til dere som opplever mobbing, snakk med noen. Hold fast ved den du innerst inne vet at du er. Og så sa han videre, enkeltmenneskers liv og lykke ligger ofte i våre hender, som den danske filosofen antyder i sitatet jeg leste innledningsvis. Deres skjebne veies på vår vekt. Det er et stort moralsk ansvar, som det stod i først. Ingen av oss kan komme et annet menneske nær uten å holde noe av dets liv i våre hender. Du er nær noen mennesker i dine omgivelser. Du har noen venner, du har noen klassekamerater. Og når du er nær noen mennesker, så holder du livet deres i dine hender. Hva vil du skal skje med dem? Hvordan vil du bruke dine ord? Vil du bygge opp? Eller vil du ødelegge det livet som du har i dine hender? Det er store ting, og det er alvorlige ting, men jeg har lyst til å bare si noe kort om ord her nå. Jeg har brukt lang tid, men Paulus sier et sted at det la ikke et eneste råttent ord komme over leppene. Det er det samme ordet der, råttent. Det betyr det er det samme ordet som vi får septik fra. Ikke la noe septik komme over leppene dine, for ord kan brukes som... Ord kan skape liv og glede, men de kan også skape råtne ting. Det er noen jødiske rabbier som sier at ord er som piler. En pil. Du sier noe, og så er det en pil. Du kan ikke hente det igjen. Du liksom, bam, og så, nei. Så er det for sent å ta det igjen, og så er det mottaket på pila, så det er veldig vanskelig å få den ut igjen. Ord er som piler, så du må være bevisst på hvordan du bruker ordene dine. Kanskje du har sagt noen ting for mange år siden som du vet fortsatt preger en relasjon. Så har vi en annen ting som Bibelen snakker mye om, som ikke jeg skal snakke veldig mye om, men det står noe om baksnakking. Det står en renkesmed skaper strid. Den som baktaler andre skiller venn fra venn. For kanskje ikke du er en sånn som sier stygge ord til folk. Du er såpass flink er du. Du snakker ikke negativt til mennesker. Men når de ikke er der,
Da har du ganske lav terskel for å snakke negativt om andre. Du slenger drit, sprer rykter. Det kan jo være så sant du bare vil, men det fortsatt baktaling. Er det noen som liker sjokolade? Er det noen som har Snickers som sin favorittsjokolade? Er det noen som har lyst på en sjokolade? Der bak, vær så god. Og så, perfekt, konge. Det veldig bra kast faktisk, takk. Jeg har bare tatt imot forresten, ja. Ta åpne den Snickers-sjokoladen, gidder du? Ja, og så lukter du på den. Det lukter godt, ikke sant? Ah, deilig. Og det er sånn Bibelen sier at baksnakking er. Det er som lekkere retter. Det er så deilig noen ganger når noen har en historie å fortelle. Og du bare blir så sugen på mer. Ja, fortell mer. Flere historier. Det står at de synker ned i kroppen. Denne sjokoladen. Og så er den jo god, men det er ikke noe varig god næring. Har du hørt hva som har skjedd i det siste, eller? Har du hørt hva hun har gjort, eller? Vet du hva som skjedde i helgen? Det står at den som baktaler sin neste, han vil jeg utrydde, sier Gud. Ja, det er jo så heftig at det går vi videre fra, egentlig. Vent litt om det verset, men jeg nærmer meg slutten her nå. Og hvis du følger Jesus, hvis du sang lovsangen i sted og virkelig mente det, hva er det som kommer ut av din høytaler? Hvordan kan du være en god ambassadør i dine omgivelser? Apropos det med lovsang, eller for å ta den teksten som, det ble veldig liten skrift her, men det går. Jesus, han er jo så ekstremt radikal noen ganger. Begynte jeg å snakke allikevel i stedet for å ta den teksten, men noen ganger tenker vi at Jesus er bare en god venn. Ja, han er en fin fyr, altså. Men hvis du begynner å lese det Jesus sa, og ta det på alvor, så skjønner du at Jesus er ikke bare en snill fyr, han er jo farlig. Altså, han er jo så knallhard noen ganger. Og jeg tenker at Erik, jeg følger ikke Jesus for at ja, Jesus er kul, og han er min venn, og han er det også. Men Jesus er en utfordrer, og jeg trenger utfordrere. Jesus utfordrer meg. Derfor sier Jesus, jeg gir meg til deg, gjør som du vil, for jeg trenger en utfordrer. Og i den teksten her, i Bergprekenen, så utfordrer han. Han sier, dere har hørt deg sagt til forfedrene, du skal ikke slå ihjel. Den som slår ihjel skal være skyldig for domstolen. Og det vet vi skal ikke drepe. Men Jesus tar det jo et hakk videre, eller mange hakk videre. Han sier, den som blir sint på en bror skal være skyldig for domstolen, og den som sier til sin bror, din idiot, skal være skyldig for det høye råd. Og den som sier, din ugudelige narr, jeg vet ikke om dere bruker det ofte, men din ugudelige narr, han skal være skyldig til helvetes ild. Ja, men snille, gode, kjære Jesus, altså, om du bærer offergaven din framfor alteret, om du kommer inn her og skal synge lovsang, og kommer til å tenke på at din bror har noe imot deg, med god grunn, så la gaven ligge foran alteret, og gå først og bli forlikt med din bror. Så kan du komme og bære fram offergaven din. Da kan du komme og synge lovsang. Og jeg tenker, Jesus er jo så ekstremt radikal, og så må jeg prøve å moderere det litt. Altså, jeg tenker at, ok, du kan komme hit og synge lovsang, men hvis du står og tenker på det, vet du hva? Jeg har sagt noen ting til han der, og gjort noen ting mot henne, som jeg må be om tilgivelse for. Og hvis du kjenner det sånn, så er det kanskje for at Gud sier at, hei, det der må du ta tak i. Det er å følge Jesus. Det er å gi Jesus all ære. Det er å gjøre sånne ting. Det viser seg i praksis. Vi er lys og salt. Vi er lys og salt. Hva innebærer det å være lys og salt? Å være ambassadør? Å være høyttaler for Jesus på skolen i Kristiansand? Hva betyr det når dere står i en ring, og noen begynner å prate om noen som ikke er til stede på en dårlig måte? Hva gjør du da? Blir du bare med? Ja, kanskje du i hvert fall er stille, eller det stopper hos deg i ryktet, eller kanskje du til og med tør å si, vet du hva, jeg synes ikke det her er så greit. Selv om det kan føre til at de andre tenker at, hva slags sånn der from fyr er du? Nei, men du er lys, og du er ambassadør. Og hva betyr det for å være ambassadør og høytaler for den som sitter alene i kantina på din skole, hvis du er lys og salt? Eller de som opplever mobbing, noen av de sier at hadde bare én kommet og sagt, vet du hva, jeg skal være sammen med deg om det her, jeg skal backe deg, det her er ikke greit, så hadde det bare vært så annerledes. Kanskje du skal være den ene.
som sier at det her tolererer vi ikke. På min skole, i min klasse, skal det ikke være noe mobbing. Da snakker vi tilbedelse, da snakker vi etterfølgelse av Jesus. Så vi er ferdig, skulle jeg si, snart. Men kanskje du trenger å be noen om tilgivelse. Du trenger å be Gud om tilgivelse, men kanskje du trenger å be noen om tilgivelse. Kanskje de er her. Eller du vet at du er en sånn fyr som slenger rundt deg med meldinger, og så vet du at det sårer, men du fortsetter, for det er så morsomt. Så aner du ikke hva du ødelegger i et annet menneskes liv som du holder i dine hender. Du må slutte med det. Skjønner du? Og kanskje du skal be om tilgivelse, så er det ikke sikkert at personen svarer tilgitt i retur. Det er mulig personen sier 15 år etterpå at jeg skulle ønske jeg kunne sagt det samme. Men du kan be om tilgivelse allikevel, men ikke forvent eller krev tilgivelse. Og så skal jeg be om at du alltid får dårlig samvittighet når du sier noe negativt, eller når du mobber, eller når du slenger dritt. Jeg skal be om at Gud må gi deg dårlig samvittighet. For noen ganger så er dårlig samvittighet en veldig bra ting. Ok, oppsummering. Vi lever alle med spørsmålet, er jeg bra nok? Det finnes enormt mange krav og forventninger, og Gud sier at, vet du hva, du er bra. Jeg elsker deg. Jeg har skapt deg i mitt bilde. Så derfor så må vi behandle hverandre som mesterverk, for det er det vi er, for det er det vi er. Du trenger ikke å lure på hva Gud mener. Du har en uendelig stor verdi. Så la aldri noen behandle deg som noe annet, og behandle aldri noen andre som noe annet. Og det er det budskapet vi som Guds ambassadører og høyttalere er sendt ut med. Vi skal være Jesu disipler med lys og varme og gode ord. Og vi skal spre ordet om at Gud, han ønsker å være venn med alle. Og derfor så må vi også være det. Derfor må vi også være gode venner. Nå skal vi, musikerne kan komme fram, og vi skal synge. Eller høre en sang. Synge, høre en sang. Synge sammen. Synge en sang, synge, synge sammen. Ja. Men kanskje du har lyst til i kveld, og kanskje du kom inn her og tenkte at jeg er ikke en kristen. Men så trengte du å høre at det var Gud elsker deg. Uansett hvordan du ser ut eller hva du har gjort. Så tenker du at jeg har lyst til å få inn og følge Jesus. Så kan i kveld være den ene gangen hvor du sier, ja, men jeg skal si ja til det. Jeg trykker ja på den invitasjonen der. Eller kanskje du kom hit og vet at du trenger å be om tilgivelse for din mobbing eller for dine ord. Så kanskje du skal gjøre det. Og si til Jesus at du vet hva, eller til Gud, Gud tilgi meg for at jeg har gjort det der. Og så er han uendelig nådig med oss. Han holder ikke imot deg. Men du trenger å be om tilgivelse. Og så kanskje du skal bestemme deg for at, eller du har tenkt at jeg er en kristen. Jeg er en etterfølger av Jesus. Men så skal i kveld være den gangen hvor de sier at, vet du hva, jeg har lyst til at det skal få konsekvens for alle områder av mitt liv. Hele mitt liv vil jeg skal være preget av at jeg er en etterfølger av Jesus. Også hvordan jeg snakker til andre. Hvordan jeg behandler de andre i klassen. Så kan han si, Jesus, jeg overgir meg til deg. Led meg. Bruk mine ord på en måte som ærer deg. Men nå synger vi først en sang. Og til dere som har sett på dette og hørt dette, kanskje du sitter hjemme og trenger å snakke med noen, ring noen du kjenner. Ring Kirkens SOS hvis du trenger det. Ta kontakt med noen du har tillit til hvis du trenger å prate mer om det her. Eller kom i domkirka i morgen. Så sier vi takk til dere som følger oss på den måten, men jeg skal få med dere en sang først.